Misjonens lokale nyheter. Vi har en liten overskrift i dag også, vi, som en liten pangstart på spalten, og vi skal til Sogn Avis, hvor... hva tror du om denne overskriften, Johan? I dag fikk Bente lang omveg på jobb, måtte ringe sjefen og si at jeg ble litt sein. Jeg er veldig spent på, og det er bare sånn at jeg har sagt, et plussabonnement. Ja. Men hva de har vannet det ut med for å få til en lengre artikkel enn akkurat det der, det er jeg spent på. Altså. Ja, det... Man nesten spør om hobbies og favorittedyr og litt ja, sånne ting. Ja, hvilken sko valgte du i dag? Ja. Vi skal til sb.no. Litt, hva er det for noe, tro? Smålenes blad, Sarpsborg blad, det kan være mye. Vi kan lese saken, kanskje det har noe med saken. Vi har sikkert hatt 100 saker der før, vi husker rett og slett aldri hva sb.no er for noe. Nei. Hackere stjal Instagram-kontoen til Ossi. Det er helt tragisk. Det er en skikkelig betent sak. Sandefjordsblad er det. Søndag klarte hackere å lure seg til kontoen til en av Sandefjords største Instagram-profiler. Nå er kontoen med 26.500 følgere borte. Oi. Hun, Ossi, er ikke bare et kjent ansikt i Sandefjord, men verden over. Nå er kontoen borte. Noen stjal kontoen. Ja, det er vel enkelt og greit det. Ja, det var altså ei bikkje sin Instagram-konto. Man blir imponert over at de klarer å drifte sånne ting. Og det er jo selvfølgelig helt krise for matmor. Ja, for det er ei matmor bak der. Ja, det er en matmor bak der. Ja, det er som regel det. Vi lurer på om vi skal ta denne saken. Nei, det skal vi ikke. Vi tar heller denne lille saken her som er forfattet, ja, jeg gjentar forfattet av en journalist i Innherred. Hør på dette. Jeg har brukt øen både til å advare, flørte og tenke, men det er en egen kunst. Hæ? En bokstavsordet ø, basert på alfabetets nest siste bokstav, gjerne med en stum h på utpust, ø... har blitt mitt kjennemerke. Gode venner, sier de, er raskt frem på med spydigheter, dersom jeg nøler litt for lenge med å gi et konkret svar, og trenger et lite for å komme i gang med det jeg egentlig skal si. Jeg vet ikke hva det skyldes, kanskje er hodet mitt bygd som en 20-talls T-Ford-motor med sveiv. Litt tungstartet, men kjølig jevnputtrende når jeg først kommer i gang. Men det er en egen kunst knyttet til øen, mye ligger i et godt toneleie, en dyp hallang. Ø, kan bety alvor i det som kommer til svar. Ø. Det var det. Det var det. Ø. Det var det. Da, folkens, kan vi ønske velkommen til Fredrikstad Blad, som har ikke bare en sak, men en reportasje om følgende. Ja. Dette er en form for magasinet, dypt pløyende journalistikk og satt av mange sider. Asbjørn 68 kan pusle flere timer hver dag. Allerede når jeg våkner gleder jeg meg til å finne de rette brikkene. Produsenten av Fredrikstad puslespillet kan fortelle om førstegangshandlere på nett. Den eldste er 103 år gammel. Butikkene selger flere spill nå, da koronaen startet våren 2020, og ferske puslere som Asbjørn sier de vil fortsette også etter at smittefaren er over. Mm-hmm. Sabrina på 22 vil heller pusle enn å se på TV. Dette var ingressen. Dette var ingressen. Og det er en lang sak. Våren 2020 skrev Fredrikstad Blad en sak om at alle puslet fordi de måtte ha noe å gjøre da landet stengte ned. Nå måtte vi finne noe måtte vi finne på når TV-titting ikke fristet lenger. Men har salget dabbet av i løpet av dette spesielle året vi har bak oss? Nei! Tvert imot, ja. Og flere pusler enn noensinne. Jeg pusler med mitt. Da det aktive samboerparet Sissel Boglund og Asbjørn Hansen måtte tilbringe mer tid hjemme i stua på grunn av koronaen, trengte de noe nytt å henge fingeren i. Skal vi gjette hva de begynte med, eller? Skal vi se... Pusle, eller? Sissel sa vi skulle hente opp et av de gamle puslespillene hennes fra kjelleren. Sissel skytter inn at det var to grunner til at hun foreslo at de skulle ta turen ned i kjelleren for å hente spillene. To grunner? Ja. Åja.
Jeg puslet en del med barna mine da de var små. Vi hadde alltid et puslespill lignende, så jeg har puslet mye. Jeg svarer ikke på, for det var to grunner da. Nei. Hadde tid til overs. Asbjørn en aktiv pensjonist som spiller golf og synger i kor. Derfor så begynte han å pusle. Nå sitter dere på hver deres side av bordet og pusler. Ja, jeg legger opp det. Himmelen min jobb, mens han tar selve motivet. De pusler sammen med puslespill. Ja. Har dere blitt bitt av puslespill? Har dere blitt bitt av puslebittene? Hvordan kan de spørre om det? Du blir jo bitt av puslebitt. Jeg vet ikke. Nei, men de våkner om morgenen i hvert fall og gleder seg til hva det skal være. Jeg merker at jeg mistet litt interessen for den pusle. Ja, vi ikke i nærheten engang. Nei, vi skal jo ikke lese hele. Nei, jeg ikke ja. Begynner dere på et fast sted, høyre hjørne? Nei, kom litt an på motivet. Nylig var det styr folkevogn midt på bildet, da bytter vi med den. Ok. Det er greit. Hvordan pusler du? Jeg? Ja. Jeg pusler ikke. Nettopp. Jeg sorterer buljongbrikker, ja. Ja, sånn var det. Det var det vi rakk, og gudskjelov for det. Du hører meg så mye.